Jeg er på ingen måte soft on crime. Tvert imot så mener jeg at velfungerende politi og rettsvesen er en forutsetning for at vi kan leve trygt i et åpent, liberalt samfunn. Derfor mener jeg at dagens lovgivning med fremskutt lagring og mulighet for punktbevæpning, altså at politiet kan være bevæpnet i visse situasjoner på enkelte steder, fungerer godt nok. Bevæpningsutvalget konkluderte også med at politiet ikke bør ha våpen på kroppen, men at dagens lovgivning er velfungerende, og derfor er jeg imot å endre denne. Det er hyggelig å høre at Heidi ikke er soft on crime. Samtidig må jeg påpeke at vi har en trusselsituasjon som er stadig forhøyet og mer uforutsigbart enn det har vært på lenge. Vi forventer angrep fra grupper og enkeltindivider. Dette medfører at sekunder vil i en pågående voldshandling være avgjørende. Vi ønsker å gi politiet mulighet til generell permanent bevæpning for å kunne ivareta vår felles sikkerhet og sin egen trygghet. Det er faktisk ingenting som tilsier at dagens trusselsituasjon skulle tilsi en endring i lovgivningen. Med politireformen så har politiet fått tilført ny metodikk og flere ressurser som tilsvarer det de har behov for i dag. Minner om at dette også er kontroversielt internt i politiet. Ikke alle vil ha det. Og jeg mener at vår oppgave er å sikre både et åpent liberalt samfunn og sikre politiet de ressursene og den metodikken de trenger. Og det har de fått gjennom denne regjeringen. Politiet har bedre treningsnivå nå enn de har hatt på mange år, og hva angår antallet så vil 85% av Politiforbundets egne medlemmer ha bevæpning. Det er fra Finnmark til Agder i sør. Og så må vi legge til at det å gi politiet permanent generell bevæpning ikke vil redusere tillitsnivået til politiet. Det vi har sett de siste årene er at tillitsnivået til politiet har økt, til tross for at politiet har vært så å si permanent bevæpnet. Verken forskning eller erfaring tyder på at vi får et tryggere gatebilde av generell bevæpning av politiet. Tvert imot så kan det føre til faktisk opprustning gjennom at gjenger og organiserte kriminelle bevæpner seg selv for å svare ut at de vet at de møter et bevæpnet politi. Og jeg som bor i nærheten av Grønland i Oslo er ikke interessert i at det skjer. Vi har en lovgivning som fungerer. Bevæpningsutvalget har bekreftet dette. Og jeg synes det er synd om Høyre som et liberalt konservativt parti skal fravike forskning og erfaring og gå inn på litt mer populistiske virkemidler som vi ikke vet har grunn i virkeligheten. Jeg vil anbefale å stemme mot generell bevæpning av politiet. Det vi ser fra andre land er at bevæpning av politiet ikke har ført til bevæpning av kriminelle bander. Kriminelle bander bevæpner seg for å kjempe internt. Det ser vi fra voldssituasjonen her. Det vi ønsker å gjøre er bevæpne politiet for å redusere voldspotensialet som ligger i pågående voldshandlinger fra blant annet enkeltindivider, terrorgrupper eller terrorindivider, beklager. Jeg tror og mener en støtte til generell bevæpning av politiet er avgjørende for om de kan lykkes i oppgaven i å ivareta vår felles sikkerhet.